jeg ser fortsatt I drømmen. Jeg våkner, og det tar ofte noen sekunder før jeg husker at jeg ikke kan se. Ser akkurat ut som profilbildet ditt. Bare penere. Takk. Nei, men det at det liksom, det ingen som orker å være sammen med en som har problemer. Har vi helset før? Nei. Ser du på meg nå? Ja. Gick ljuset precis nu? Nej. Okej, då är det bara jag då.